Noen dialekter i Norge er, som vi prater om i sted, ganske vanskelig å forstå, og en av de er nordtrøndersk. Vanlig trøndersk, sånn fra midt i Trondheim, Norges tredje største by, det er såpass strømlinjeformet, og det har også såpass mye til felles med vanlig østlandsk, at det er sjelden noe stort problem. Men drar man en 10-15 mil nordover i Trøndelag, da blir det straks en helt annen historie. Og det har du fått erfare, Bob Kåre Blagstad, Lidfosslandsos. Ja, det går ikke, ja. Nøyaktig hvor i Trøndelag er det dialekten din kom ifra, Bob Kåre? Du, det er disse sittfattningene fra Sikkerheden i Nord-Sverige-Ytsetsvån. Ja. Og det er jeg, for at jeg ikke vel har sett opp av det ordfokket til 1000 år. Jeg har ikke det for lov å smitte inn, men jeg vet å si det, det er dialekt, ja. Opplever du ofte at folk ikke forstår hva du sier for noe? Nå, forstår og forstår. Jeg vet ikke, det er noe annet sted at folk har i vinklet da. Når jeg kommer inn og så er jeg jo godt med det. Men jeg har ikke fått sendt av at folk skal slå. Det er en slags heppning inn da, da. Jeg bare sier ikke det de har lagt da. Så jeg har jo forstått for noe annet seg. Det er jo minst lenger noe problemer da. Hva tror du, Bob Kåre, hvis du skal se på det litt sånn med litt selvkritisk blikk, hva tror du det er med din dialekt som er vrient for andre å få med seg? Jeg vet ikke, jeg kan ha vært det siste jeg fikk av pallateringen, ja. Og det første var begge til at det gjorde så vondt, ja, da det siste jeg hadde åpnet øyne. Det er jo noe godt, ja. Ja. Hender det at du enkelte ganger legger om til bokmål bare for å bli forstått? Nei, det vet jeg. Nei, det blir for dumt. Jeg vet ikke at jeg fikk til deg, for du må høre deg, og så sier jeg bare å prate deg. Ja, ikke sant, for du vet ikke at du kan gjøre det, for å holde en fagbruk av det. Hvordan har du gjort en bil? Hvis du helt til slutt skal gi et tips til folk hvordan de skal klare å få med seg dialekten din og forstå bedre hva du sier, hva vil du si da? Hva vil du si det da? Hør etter. Ikke det, hva sa du da? Jeg bare så hør etter, og så ikke tenner jeg på noe. Hvis jeg setter deg og fikk på hva man ting, så sier jeg rart. Ja, så følg meg, ja. Ok, vi tar med oss det alle sammen som et godt råd på veien for å forstå nordtrøndersk. Tusen takk til deg, Bob Kåre Blagstad, Lidfosslandsos.